Velkommen nok en gang til Akk Oi Vei Jødepodden, podcasten der jeg, Nina Grünfeldt, sammen med gjester og venner snakker om livet og andre aktualiteter, men sett med et jødisk skråblikk. Denne høsten kommer Kristin Gjestad, som professor I filosofi, ut med boken Kvinner I filosofien. Den har hun redigert sammen med Dalia Nassar. Dette en norsk utgave av en allerede publisert engelsk versjon, og der Kristin I fjor gjennom en artikkelserie Klassekampen presenterte flere av historiens kvinnelige filosofer. Det som slo meg da jeg leste artiklene var at overraskende mange av disse filosofene var jødiske, og at de som ikke var jødiske var påvirket av sine jødiske søstre og deres tankesett. Dette måtte jeg snakke mer med Kristin om. Velkommen til min Con Amore-prosjekt Jødepodden, Kristin Gjestad. Jo, takk skal du ha. Det fint å være her. Du, Kristin Gjestad, du en norsk filosof og professor I filosofi ved Temple University. Og du, så vidt jeg vet, kjent for din ekspertise innen hermeneutikk, filosofi fra 1800-tallet, estetikk og fenomenologi. Og så du ikke mindre enn medlem av det norske vitenskapsakademi. Men du, fortell oss litt selv først. Hvordan det å leve I USA og virke der som norsk filosof? Det ganske fint, vil jeg si. Jeg har hatt noen stillinger I Oslo og Norge også. Og savner jo Norge fælt, så det den siden av saken som ikke så morsom. Men amerikansk akademia, som jeg opplever det, gir både veldig stor frihet forskningsmessig og et veldig stimulerende intellektuelt miljø, hvor det lett å gjøre det man har lyst til, og lett å få impulser fra andres arbeid og andres entusiasme. Og det gjelder også det prosjektet jeg har holdt på med nå I de siste årene, som har handlet om kvinner I den moderne filosofihistorien, og primært da på 1800-tallet, eller mellom den franske revolusjonen og Første verdenskrig omtrent. Hvor viktig det I dag å si at det kvinnelige filosofer, altså filosofer av det kvinnelige kjønn? Man skulle jo håpe at det ikke var så viktig. Man skulle håpe at kvinner hadde blitt inkludert I filosofihistorien på samme måte som menn hadde. Men hvis vi tenker på den moderne filosofihistorien og hvordan den har vært undervist I de siste 100 eller 200 årene, så det en historie hvor det ikke plass for kvinner I det hele tatt. Så sånn sett så har det vært et massivt fokus på å understreke det vi kan kalle mannlige tenkere. Så hvis man opptatt av kvinnelige tenkere, så det jo egentlig ikke fordi man nødvendigvis opptatt av kvinnelige tenkere, men fordi man har lyst til å, fordi man interessert I å utforske de tenkerne som så systematisk har blitt utelukket fra filosofihistorien, selv om de har forferdelig mye å si. Altså jeg må jo bare si, grunnen til at jeg ville ha med deg her, da, det jo fordi at jeg hadde så utrolig stor glede av å lese de artiklene som du hadde på trykk I Klassekampen I fjor. Og de var jo et slags ekstrakt av en bok du ga ut først på engelsk, sammen med en kollega som jeg tror befinner seg I Australia eller noe sånt, kan det stemme? Ja, Dalia og jeg jobber I samme feltet, så vi jobber med 1800-tals filosofi begge to, og vi begynte tidlig moderne filosofi, perioden på 16- og 1700-tallet, der det mange som har vært opptatt de siste 10-20 årene av kvinner I filosofihistorien. Men på 1800-tallet så var det på en måte ikke gjort noen, det var ikke noe dugnadsarbeid som hadde foregått der for å få frem kvinnelige filosofer. Så folk satt på en måte litt med inntrykk av at kvinner sluttet å tenke rundt den franske revolusjonen og sluttet å publisere. Og det ga ikke mye mening. Jo mer moderne vi blir, jo mindre deltar kvinnene i diskusjonen, den filosofiske diskusjonen, jo nærmere vi kommer at kvinner får stemmerett og andre rettigheter, jo stummere blir kvinnene. Dette var ikke plausibelt. Så vi satte oss ned og begynte å grave frem
det vi kunne finne. Og det tok forbausende kort tid og var forbausende lett. Og Oxford University Press var super interesserte fra begynnelsen av. Så dette var egentlig i likhet med ditt prosjekt et Connemara-prosjekt som tok av litt. Og så var det et norsk forlag, eller Torleif Dahl, som da var interessert i å få en norsk oversettelse som jeg håper kan selge både i Norge og Sverige og i Danmark. Og den foreligger nå denne høsten her, gjør den ikke det, på Cappelen Damm? Utgivelsesdatoen der 26. september. I en supergod norsk oversettelse av Johan Grip og Karen Gunnarsen for den ene franske teksten vi har med. Og så det jo sånn da at, du vet, jeg leser jo alltid ting med et litt sånn jødisk skråblikk. Det jo også det som liksom prosjektet med denne jødepodden, det å se verden med et lite jødisk skråblikk. Og først når jeg da leste disse 10 artiklene, så gjorde jeg min enkle, men litt feilaktige statistikk, tror jeg, for da mente jeg at nesten godt over 50, om ikke 60 eller 70% av disse kvinnelige filosofene hadde jødisk bakgrunn. Når jeg nå går gjennom det på nytt, så lander jeg på 3, kanskje 4. Men jeg tenker at det likevel et ganske høyt tall, da, at av de 10 utvalgte, så 3 kvinner som kommer fra helt sånn eklatant jødisk bakgrunn, og så det en som en sånn som jeg kaller den ikke-jødiske jøde og den jødiske ikke-jøde. Det vil si den ikke-jødiske jøde jøden som ikke vil vedkjenne seg sin jødiske bakgrunn, og den jødiske ikke-jøden ikke-jøden, det vil si goyim, som jo et jiddisch begrep for en ikke-jøde, som har likevel en slags affinitet til det jødiske. Og jeg tenker kanskje at Lo André Salomé, hun har noe av det, og i hvert fall ble hun jo til dels tatt i inntekt for å ha en jødisk bakgrunn, selv om hun vel i realiteten egentlig ikke hadde det. Men mitt spørsmål til deg hva tenker du om den representasjonen, og hva skyldes den? Jeg tror representasjonen helt korrekt. En av grunnene til at det interessant å se på de filosofene som har blitt utelukket av fra den kanon som vi har holdt oss med i så mange år, at så fort du legger vekt på kvinnene, så får du mer mangfold av mange slag. Og en type mangfold som du helt klart får med deg, en ekstremt høy jødisk representasjon. Og hvis vi holder oss til ditt skille mellom jødiske ikke-jøder og ikke-jødiske jøder, så tror jeg du kan få en prosentandel som virkelig massiv. Men selv uten å inkludere de ikke-jødiske jødene, så vil du få en veldig høy andel. Og hvis man skal tenke på hva det kommer av, som var noe jeg tenkte på både når jeg redigerte denne boken, fordi det så slående at du kan ikke, dette ikke noen nyhet at veldig mange av disse kvinner er av jødisk bakgrunn. For det første skriver de om det, det opptar dem. For det andre så det en så enorm presens i forhold til de mannlige filosofene i denne perioden, at det slår en uansett hvor sløv man måtte være, vil jeg si. Men den jødiske opplysningen, eller Haskala, i Berlin, var en periode hvor kvinnelige skribenter, kvinnelige tenkere, kvinnelige salong, hva skal vi si, organisatorer, vertinner høres litt veldig passivt ut, spilte en veldig, veldig stor rolle. De har fellesskap, de har kontaktflater, de leser hverandre, de støtter hverandre publikasjonsmessig, og de skriver både om det å være en tenkende kvinne og det å være en av jødisk bakgrunn i et samfunn som på den tiden hadde en blanding av ekstrem åpenhet og etter hvert backlash mot jødisk kultur. Av de kvinnelige tenkerne, det da en høyere representasjon av jøder der enn det av jøder blant de mannlige tenkerne? Det kanskje vanskelig å si noe konkret om, men jeg faktisk når jeg begynte å lete så synes jeg, det klart man har Martin Buber, du har Levinas, altså det jo flere som strekker seg fra sånn 1800-tallet og innover, men jeg synes ikke det var like åpenbart faktisk. Nei, ikke på noen måte. Jeg vil være forsiktig med å komme med tall, og de jødiske mannlige tenkerne som man har, altså Lessing,
Mendelssohn, Spinoza selvfølgelig, men det er tidligere, var ekstremt viktige, også for de kvinnelige jødiske filosofene senere. Men det er interesse for og filosofer og forskere som mener at det ikke bare var kvinner som ble utelukket fra kanon, men at det også var et relativt tidlig press mot at de som fikk universitetsstillinger og posisjoner innenfor tyskspråklig filosofi, ofte var ikke jødiske. Det tar ikke lang tid før man finner en god del antisemittisme hos flere av de filosofene vi i dag forholder oss til og tar på alvor. Vi sammenligner det bildet med de filosofene som også er kvinner. Så er flere av kvinnene jøder, og færre av dem er antisemitter. Det tror jeg vi ganske trygt kan slå fast. Nettopp. Men de er nesten alle sammen tyske, da. Ja, vi har noe russisk der, og vi har selvfølgelig Rosa Luxemburg, som er polsk. Men de fleste er tyske, og som du nevner, så har mange av dem utdannelsen fra Schweiz, fordi Schweiz åpnet opp for at kvinner kunne studere innenfor akademia på en annen måte tidligere enn hva jeg forstår de fleste andre europeiske land. Men hva er grunnen til at så mange er tyske? Har det med utvalget deres å gjøre, eller er det der de er? Og si litt om dette med Schweiz. Det at så mange er tyske er en blanding av den tyske opplysningstiden, og også Haskalas stilling i den tyske opplysningstiden. Det fantes enormt mange kvinner i denne perioden som skrev og skrev interessante ting. Men det har også å gjøre med det forskningsfeltet Dalia, min medredaktør, og jeg befinner oss innenfor. Vi jobber med tradisjonen fra opplysningstiden til erfaringsfilosofi eller fenomenologi rundt Første verdenskrig. Og det er grunnleggende sett en tyskspråklig forankret linje, kan vi si. Du, fordømmes, hva er fenomenologi? Ikke noe lett spørsmål. Nå er jeg nesten fristet til å svare på spørsmålet om Schweiz først. Kan jeg gjøre det? Schweiz var det eneste universitetet hvor kvinner kunne studere. Kvinner kunne snikstudere tidligere på noen tyske universiteter hvis de fikk lov. Så det er et eksempel på en filosof som satt for eksempel bak et forheng, en gardin, så hun ikke skulle distrahere mannlige studenter. Men så de mannlige studentene må ha hatt et voldsomt konsentrasjonsproblem, vil jeg si. Men i Schweiz, i Zürich, kunne man komme. Så Rosa Luxemburg, for eksempel, Rosa Luxemburg fra Polen, med jødisk bakgrunn, Louis Salomé fra Russland, uten jødisk bakgrunn, men nazistene konfiskerte biblioteket hennes fordi hun drev med det de kalte jødisk vitenskap, psykoanalyse mot slutten. Og en rekke andre kvinner ble trukket mot Schweiz. Så der utviklet det seg da i Zürich en fantastisk filosofisk miljø hvor kvinner hadde gode muligheter til å være med på diskusjonen der det telte. Det var litt sånn oppløftende lesning, for jeg har liksom alltid tenkt at Schweiz er så konservativt, så da ble jeg litt sånn glad når jeg kunne lese at der hadde kvinner hatt tilgang tidligere. Og jeg leste jo også din artikkel som jeg synes var spennende, nettopp det med Lo Salomé med Freud, som hadde sendt sin egen datter i analyse hos henne. Så hun var jo, det var de jo alle sammen, disse kvinnene var jo tett på de miljøene der det virkelig skjedde. Men jeg må plage deg en gang til da, Kristin, med dette litt vanskelige spørsmålet. Tenk deg en sånn som meg som egentlig kan veldig lite om filosofi, men som er litt nysgjerrig. Hva er fenomenologi egentlig? Fenomenologi var en bevegelse som utviklet seg i Tyskland rundt Første verdenskrig. Og den hadde et sentrum i München og et sentrum i Freiburg. Det var vel, kan vi si, en ganske stor optimisme rundt hva filosofien kunne gjøre, hvordan filosofien kunne samarbeide med andre vitenskaper, inkludert psykologi på den tiden. Og filosofer har en tendens til å tenke at det de selv gjør skal revolusjonere hele filosofien. Og fenomenologien var et sånt forsøk på å bedrive filosofi på en måte som gjør at filosofien selv får en ny dimensjon, eller blir utført metodologisk sett på en ny måte. Og den nye måten, hvis man skal
gi en veldig enkel versjon, den nye måten fenomenologien tenkte at filosofien skulle og burde gjøres på, var å ta analysen av våre erfaringer mer på alvor. Så i stedet for eksempel å stille spørsmål om hva er selvbevissthet, hva er etisk riktig, hva er etisk galt, så går man inn i den menneskelige erfaringen av verden og stiller spørsmålet om ikke bare hvilke betingelser som må innfris for at vi skal kunne ha menneskelig erfaring, men også hvordan er det å være menneske og ha den type erfaringer vi har. Noen erfaringer er hverdagslige, kan man si. For eksempel så sitter jeg og ser ut av vinduet nå, jeg kan se en hekk, en grønn hekk, jeg kan se en rosebusk med rosa roser, jeg kan se at det er fint vær, jeg kan anta at det er varmere ute enn inne, jeg sitter med en genser inne, men ute kommer det til å være full sommer. Det er en masse vis av ting som er vevet inn i det jeg ser når jeg ser ut av vinduet. Som jeg egentlig ikke kan vite, men jeg tar det for gitt i det jeg ser det. Fordi du har erfart det tidligere. Fordi jeg har erfart det tidligere. Så erfaringen min er mye tykkere, kan du si, mye mer fylt enn det de enkelte punktene av det jeg ser ut av vinduet skulle tilse. Du, dette her var helt utrolig spennende for meg å høre, fordi jeg underviser jo mine studenter på bachelor i dokumentarfilmregi på Lillehammer, og da snakker jeg veldig ofte om at vi er summen av våre erfaringer. Og nå skjønner jeg at det jeg faktisk driver med er å argumentere fenomenologisk, kanskje. Så dette her tror jeg faktisk jeg skal sette meg litt nærmere inn i og vite mer om. Jeg har blant annet også en kollega som på et tidspunkt påstod at han ikke var noen fenomenolog, og derfor så skulle han heller ikke uttale seg om en artikkel vi drev og diskuterte. Så jeg har i min litt sånn manglende kunnskap om dette her skjønt at noen er forsvarere, og andre er ikke like store forsvarere av fenomenologien, men jeg tror kanskje jeg er fenomenolog. Og så tenkte jeg skulle også bare kommentere at utenfor vinduet hos deg, så er det nok varmere enn det inne, men her begynner det nå å bli kaldere ute enn inne. Og det vet vi også av erfaring. Fenomenologien er et godt eksempel på hvorfor det er interessant å se utover den etablerte filosofiske kanon. For blant fenomenologene så var det noen som hadde jødisk bakgrunn, som hadde konvertert, men så var det også nasjonalsosialister som Martin Heidegger. Og når man forholder seg til fenomenologien, spesielt i de siste årene, så har veldig mye Heideggers sene verker og upubliserte verker kommet ut, og det blir fryktelig vanskelig å si at han var apolitisk. Men det man på en måte sa i mange år, var at en tenker som Heidegger, som hadde medlemskap i blant nasjonalsosialismen og kunne beholde stillingen sin på grunn av dette, men også var aktiv antisemitt, slik jeg ser det. Han har sagt at dette var en apolitisk bevegelse. Men så får man kvinnene inn, og kvinnene på denne tiden kunne ta den lille doktorgraden, så de kunne være del av det fenomenologiske miljøet. Og fenomenologene hadde anonyme tidsskrifts- og priskåringer, så kvinner kunne levere inn arbeider uten at de som bedømte arbeidene visste at det var kvinner. Anonymt. Så fort det ble mulig, så viste det seg at kvinner kunne vinne disse konkurransene. Og selv i San Francisco Chronicle, som er ganske langt unna Tyskland, eller var langt unna Tyskland på den tiden, så ble det rapportert at en tysk frøken hadde stukket av med førsteprisen i vårets fenomenologikonferanse. Men en annen poeng når du får med kvinnene er at du får med en politisk representasjon. Så man har for eksempel Gerda Walter, som hadde en bakgrunn som sosialist, og som satte seg fore ikke å se på intersubjektiviteten eller det mellommenneskelige forfall, som Martin Heidegger var opptatt av i verkene sine midten av 1920-tallet. Men hun var interessert i hva sosialt fellesskap er, hva som binder oss sammen. Og kjører et ganske massivt forsøk på å forene sosialisme og fenomenologi. Det forsøket finnes kanskje, men har ikke den samme type vekt hvis man ikke tar med kvinner som Gerda Walter i fenomenologiens historie. Nettopp. Jeg vil bare nevne hvem det er du har med, faktisk. Du har med Anna-Louise Germain de Staël. Så har dere med dere Caroline von Gunderode, Bettina Brentano von Arnim, Hedvig Dohm, Clara Zetkin, som vel var en veldig nær venninne av Rosa Luxemburg, var hun ikke det? Stemmer. Og så har vi jo snakket om Lou Salomé,
Og Rosa Luxemburg har vi vært innom. Og så har vi Edith Stein, som jo konverterte til katolisismen og ble en nonne. Om hun gjorde det av dyd av nødvendighet, eller fordi hun faktisk hadde endret, fikk en stor annen religiøs innsikt, det litt uklart for meg egentlig. En stor diskusjon, og det handler jo også om hvorfor hun ble myrdet i Auschwitz. Ikke sant. Anna Tumarkin, som lever til 1951. Hun er også jødisk. Hvordan er det hun overlever krigen da? Det vet jeg ikke. Hun er ikke med i den antologien som vi har utgitt, men jeg skrev om henne i den serien for Klassekampen som du nevnte. Nei, kanskje hun kom seg til Schweiz. Hun var i Schweiz. Hun var i Schweiz, ja. Men da klarte hun seg sikkert nettopp derfor. Fordi hun var jo i Bern, ja. Hun fikk jo et professorat, hun. Hun er vel den eneste av disse kvinnene, tror jeg, selv om ikke hun er med i boken, da, men i artikkelserien, som, hvis jeg forstår det riktig, faktisk får et formelt professorat. Korrekt. Så det var derfor jeg hadde lyst til å ha henne med i den serien jeg skrev på Klassekampen. Så hun er den første som fikk ikke et helt ordinært professorat, det må nok ha vært for mye for dem, men hun fikk i hvert fall et professorat hvor hun underviste, hadde studenter på alle nivåer og skrev forskningsarbeider. Hun var også en interessant dame fordi hun så åpenbart var sammen med en annen dame, og til og med ble gravlagt sammen med en annen dame. Nettopp. Det er vanskelig å diskutere dette med utseende, men når man ser henne da, det er mulig at det er litt sånn fordomsfullt sagt, så tenker man, ja, det kan hende at hun er en kvinne som elsker kvinner. Jeg vet ikke, er det feilaktig å si noe sånt? Jeg ville vært litt nervøs for å stå for det, fordi det handler om hvordan folk blir representert. Så for eksempel med Gerda Walter, så var det ekstremt vanskelig å finne et bilde av henne hvor hun ikke så ut som et bistert hespetre. Mens med disse romantiske kvinnene, så er det bildet av dem når de var sånn 17, 18, 19, nydelig i all sin ungdomsglød og ekstremt feminine. Som kvinne så blir man jo ofte også betraktet i form av sitt utseende. Og en kvinne som Lo Salomé, hun fikk jo hele tiden bale med dette femme fatale imaget. Det som går igjennom som en rød tråd selvfølgelig i nesten alle disse kvinnenes liv er jo en kamp for feminismen og for likeverde. Hvis du skulle trekke liksom noen linjer gjennom det de står for, hva tenker du selv at er det sentrale? Klassekamp? Klassekamp kommer nok litt senere enn de første kvinnene her. Men selv de første kvinnene som vi har med i antologien og andre kvinner på den tiden, er ekstremt opptatt av at de er kvinner, at det ikke er lett å publisere, at de ikke blir tatt på alvor, at det blir henvist til å skrive lette sjangre, romaner, noveller, i stedet for filosofi, og at de ikke kan ha tilgang til formell utdannelse. Så noen av de kvinnene som står veldig frem i denne perioden er veldig klare på at de enten har hatt fedre som har gitt dem utdannelse. Det er tilfellet med Fanny Lewald, som var jødisk og skriver mye om å være jødisk. Eller de utdanner seg selv. Rahel van Hagen, Levin van Hagen, skriver mye om hvordan hun selv utdanner seg selv, både hvordan hun bruker filosofi til å forholde seg til sin egen jødiske bakgrunn, ettersom den jødiske bakgrunnen blir vanskeligere og vanskeligere for den tyske majoritetsbefolkningen å godta. Og i sitt forsøk på å være en intellektuell kvinne. Er det mange jødiske filosofer av det kvinnelige kjønn, da, for det er det vi snakker om her, som dere også kunne ha valgt inn, men som ikke er, som er blitt utelatt, sikkert av mange gode grunner? Ja, det vil jeg si. Altså, jeg håper at vi kan lage et bind 2, kanskje et bind 3, fordi det er så mange å velge mellom, at det var forferdelig vanskelig og litt trist å måtte ekskludere noen. Men sånn er det. Vi ville jo at dette skulle være en lesbar samling. Så dette er et første fremstøt, men allerede om et halvt års tid så kommer det en diger Oxford Handbook, som er sånn rundt 600 sider, som jeg har redigert sammen med Dalia Nazar igjen, hvor vi har fått forskere i dag til å skrive artikler om kvinnelige filosofer mellom den franske revolusjonen og første verdenskrig. Og der har vi en god del mer, fordi der var det ikke den samme type plassbegrensning.
Så der har vi mange flere representert, for eksempel Rahel Levin van Hagen eller Fanny Leva. Men dere slutter ved Første verdenskrig. Det betyr at da får vi ikke med oss Simone de Beauvoir og Hannah Arendt. Hvorfor stoppe ved Første verdenskrig? Konvensjon. Og vi har helt sikkert også gjort noen unntak. Men hvis du går videre og interessert i jødiske kvinnelige filosofer primært, så vil det være Hannah Arendt selvfølgelig, Margrethe Sussmann, som jeg ikke kjenner særlig godt, men som akkurat har fått en artikkel på en ganske viktig filosofinettside som heter Stanford Encyclopedia of Philosophy. Jeg fikk en lenke til det i går, så jeg har ikke lest den enda, men jeg gleder meg til å lese det. Så er det Susan Taub, eller Taubes, som var aktiv i en stilling ved Columbia til hun tok livet av seg og skrev viktige og fine ting, inkludert et arbeid om Simone Weil. Så går du lengre, så forandrer ikke bildet seg. Bildet forblir det samme, tror jeg kan si med ganske stor sikkerhet. I hvilken grad vil du tenke at de ikke-jødiske filosofene som du er opptatt av, da, er påvirket av sine jødiske søstre? Det tror jeg nok jeg vil si i ganske stor grad. Mange av de kvinnelige filosofene er opptatt av andre kvinner som har gått foran. Og det gjelder ikke bare i tysk filosofi, det gjelder i grunnen også norske forfattere eller forfatterinner, som man kanskje vil si hvis man er konservativ, men norske kvinnelige forfattere, som for eksempel Camilla Collett, var ekstremt klar over og reiste for å besøke og finne ut mer om flere av disse kvinnene, inkludert flere av de kvinnene som var av jødisk bakgrunn. Ibsen leste flere av dem. Hedvig Dohm, en helt fantastisk filosof, skal han ha lest. Han skal ha lest Germaine de Staël. Han korresponderte med Louise Salomé, som også skrev en bok om Ibsens kvinneskikkelser. Hulda Garborg hadde besøk av Louise Salomé på Hvalstad. Og hun skrev selv en bok om Rousseau og oversatte noe Nietzsche. Så fort vi begynner å innlemme kvinner i sterkere grad i kulturhistorien, så vil du få en bevissthet om kvinnelige forgjengere, og blant dem skal det holde hardt ikke å inkludere en hel rekke jødiske tenkere også. Det er jo litt sånn plagsomt og samtidig litt sånn fascinerende, tenker jeg, innimellom å lese om disse mennene de står i forhold til noen, for det meste akademiske forhold, og innimellom så utvikler det seg også til relasjoner utover det rent liksom profesjonelle. Men Heidegger er jo kanskje den mest kompliserte relasjonen, ikke minst i forhold til Hannah Arendt. Denne Husserl, som vel er fenomenologiens far, relasjonen til Nietzsche, som jo har vel et ganske forkvaklet kvinnesyn på mange måter. Hva kan man si om disse kvinnene? Hvordan er det for disse unge jødiske jentene å komme inn i denne ganske patriarkalske verden av ikke-jødiske mannlige filosofer? Er det vanskeligere for de jødiske jentene enn for de andre? Er de dobbelt minoritet på en måte ved både å være kvinne og jødisk? Det vil si litt fornuft og en ørliten dose sensitivitet vil gjøre at jeg er tilbøyelig til å svare et rungende ja. Ja, selvfølgelig mye, mye, mye vanskeligere. Og de skriver jo også om det, men de skriver ikke komparativt om det. Så det er klart at hvis noen som Rahel van Hagen skriver om hvordan det er å være kvinne, salongorganisator eller vertinne, tenkende vesen som ønsker å utgi ting, og hun skriver også om hvordan hun blir holdt tilbake gitt sin jødiske identitet. Så hvis man skal si at det er vanskeligere, så må man på en måte sammenligne henne med andre. Men fri å bevare meg alt vi vet om identitet, alt vi vet om kulturelle majoriteter og minoriteter, tilsier jo at vi skulle anta med ganske stor trygghet at det må ha vært vanskeligere. Og også den doble, du kan si når du hvis du er en kvinne som har startet å publisere innenfor filosofi på slutten av 1700-tallet eller begynnelsen av 1800-tallet, og så får du den massive trøkken at dine mannlige kollegaer, de som sitter og trekker i trådene og som har innflytelse og makt, de, for det første så skriver de om hvordan kvinner overhovedet ikke kan tenke, og burde forholde seg til lett skjønnlitteratur, eller kanskje noen små ruska noveller eller noe sånt, men i hvert fall ikke filosofi. Så det er et stort
slag som du må forholde deg til. Og så får du antisemittismen i tillegg. Da begynner det å bygge seg opp på en måte som ikke kan ha vært særlig lett. Et stort spørsmål og et litt mindre spørsmål igjen til deg, Kristin. Det noe som vi kan definere som jødisk filosofi? Jeg leste en artikkel her i Vårt Land, tror jeg faktisk det var, av en filosof som heter Henrik Holm, hvor han forsøker å si noe om jødisk filosofi, og da deler han dette inn i fire områder, tror jeg det Han tenker at det handler om livet som problem. Altså det handler om å mestre sitt eget liv. Hvor du, Adam, spør Gud? Hvor du, menneske? Hvor jeg? Kanskje jeg ikke der hvor jeg burde være? Et veldig sånn eksistensielt spørsmål. Og så går han videre til døden som problem. Frykten for døden begynnelsen på all erkjennelse. Og siterer vel da en som heter Franz Rosenzweig. Han snakker om livet som lidelse. Det selvfølgelig mye tuftet på livet etter Auschwitz. Og jødisk filosofi som håpets tenkning. Å søke etter mening i livet betyr å tenke ut fra håpets kategori. Et helt konkret håp for Adorno at Auschwitz ikke skal gjenta seg. Adorno var selv en mannlig filosof, halvt jødisk. Hva tenker du selv? Det noe som en jødisk filosofi? Jeg tror ikke egentlig at jeg den rette til å svare på det spørsmålet. Selv vil jeg kanskje være litt skeptisk til å snakke om en kvinnelig filosofi eller en jødisk filosofi. Men samtidig så kan jo den type markører eller linjer gjennom filosofihistorien gjøre at vi får øye på tradisjoner og tankerekker som vi ellers ville oversett. Kritisk teori, du nevner Adorno, Walter Benjamin, Horkheimer. De tematiserte igjen sin jødiske bakgrunn og skrev jo delvis under 2. verdenskrig. Så det klart at de har blitt sett på som en gruppe jødiske filosofer i mange sammenhenger, eller de en gruppe jødiske filosofer, men filosofien deres, spesielt i Benjamins tilfelle, har blitt sett på som jødisk filosofi, og han var også interessert i jødisk mystikk, for eksempel. Det finnes folk som interessert i resepsjonen av Spinoza ut fra en jødisk innfallsvinkel, og gjør ekstremt interessant arbeid der. Men for meg, mitt eget vedkommende, vil jeg si det ting jeg tenker på, men jeg har ikke noe, jeg vet ikke helt hvor jeg selv står. Det eneste jeg vet med veldig stor sikkerhet at veldig mange av de filosofene jeg selv synes interessante og spennende, nå en gang av en jødisk opprinnelse. Men jeg vil også si at dette kanskje litt annerledes når man underviser i USA, hvor det en så, i hvert fall på østkysten hvor jeg en så stor kontingent av jødiske studenter, av jødiske kollegaer. Jødisk kultur i mitt eget liv etter at jeg flyttet til USA veldig tilstedeværende på den måten at barna mine har feiret alle jødiske helligdager og har fri når det jødiske helligdager. Studentene mine kommer ikke nødvendigvis i klassen når det jødiske helligdager. Vi har winter break, ikke juleferie, fordi det nå en gang ikke bare jul, men Hanukka og andre helligdager rundt samme tid. Så filosofenes jødiske bakgrunn noe som kanskje lettere å legge merke til hvis man har en klasse hvor det stor interesse for det, og hvor det betyr mye for mange å se hvilke utrolige ressurser den jødiske kulturen har gitt oss som filosofer. Helt avslutningsvis da, Kristin, nå har du fint brakt det over til USA der du og hvor det jo et annet type mangfold, og det høres ut som dere lever i en paradisisk tilværelse. Det finnes sikkert noen små skjær i sjøen hos dere også. Eller kanskje et ganske stort etter forrige presidenten. Ja, og det noe som heter Black Lives Matter, og det er mye å jobbe med fremdeles.
og abortspørsmål og det ene med det tredje. Men hvordan ser situasjonen ut i dag da, for kvinnelige filosofer? Du jo gift med en mannlig filosof, og dere jobber jo med dette hver eneste dag, og jeg skal ikke be deg om å bli alt for personlig, men det de samme mulighetene? Er vi kommet dit vi bør være? Da tenker jeg ikke primært i forhold til det jødiske selvfølgelig, men mer fra det kvinnelige perspektivet. Jeg tror vi et enormt stort steg nærmere der vi trenger å være. Og jeg tror, altså jeg selv, min første artikel som jeg skrev på norsk var om Rahel Levin van Hagen, og jeg fikk ganske klar beskjed fra miljøet, implicit og eksplisitt, om at dette ikke var noe å satse på, som andre kvinnelige filosofer ikke noe å satse på. Det tror jeg har forandret seg nå. Og jeg tror, altså kvinner, det jo kvinner, det transfolk, det massevis av store grupper som ikke har vært representert på filosofiinstituttet, det begynner heldigvis å forandre seg. Og det forandrer seg overraskende fort. Så det ikke noen dårlig periode for oss som interessert i en filosofihistorie som også inkluderer kvinner, som også inkluderer folk som ikke av en europeisk bakgrunn, og som har en type mangfold som for kanskje 20 år siden var vanskelig å tenke seg at vi skulle se. Men betyr det at filosofi som felt ligger foran mange andre områder i samfunnet hva gjelder representasjon? Det ligger radikalt etter, så dette en kriseløsning. Altså innenfor akademia, de siste tallene som jeg så filosofi enten på linje med eller verre enn teoretisk fysikk når det gjelder kvinnerepresentasjon. Så det ingen andre fag som har hatt så dårlig kvinnerepresentasjon som filosofi har hatt. Men så fort du får en oppmerksomhet rundt det, og folk begynner å bli enige om at dette, det vanskelig å være uenig, for dette jo tall. Men A, anerkjenner at det slik og har vært slik. B, anerkjenner at her må noe gjøres, og vi har ikke all verdens tid. Så fort disse tingene begynner å falle på plass, så skjer ting ganske raskt, i hvert fall i de miljøene jeg del av. Men det du sa nå river jo litt ned det glansbildet jeg opplevde at du kanskje snakket litt om først, nemlig at ja, det har skjedd enormt mye, men statistisk sett sammenlignet med andre akademiske områder, så ligger det ganske dårlig an. Historisk sett ikke dette noe glansbild i det hele tatt. Historisk sett det fullstendig katastrofe. Men hvis du ser på antall, her har jeg ikke tall, men hvis du ser på ansettelser som gjøres i dag, så tror jeg at de tallene du vil komme frem til når det gjelder representasjon av kvinner og andre grupper som har vært en minoritet innenfor faget, jeg tror det vil være mye, mye bedre tall hvis du ser på ansettelser som gjøres i dag. Og det de vi må se på hvis vi lurer på hvordan faget kommer til å se ut om 10 år. Ja, ikke sant? Men det godt å høre. Jeg har et sånt bilde av at filosofien, det omtrent i filosofien som det i filharmonien, at du skal lete lenge etter de kvinnelige dirigentene. Det noe jeg burde ha spurt om som jeg ikke har spurt om, Kristin? Som du tenker viktig å bringe til torgs i denne samtalen? Nei, altså hvis jeg, det måtte vel være bare ikke noe å bli spurt om, men å kunne understreke at siden forumet her en podcast som rettet rundt jødisk kultur, måtte være at hvis det et område som ikke hadde vært det samme uten en klar jødisk deltakelse, så må det være filosofien. Og hvis det et område hvor det ekstremt tydelig, i hvert fall for meg, så må det være kvinnelige filosofer på 1800-tallet. Det helt umulig å tenke seg dette massive arbeidet som gjort av kvinnelige filosofer uten å verdsette de bidragene som finnes fra kvinner som både jødiske og vært opptatt av hva deres jødiske bakgrunn betyr for deres egen tenkning. Nettopp. Og så skulle jeg selvfølgelig ønske at vi hadde masse, masse mer tid å snakke om hver enkelt filosof, og kanskje be dem å komme tilbake for å snakke om en filosof av gangen på et eller annet tidspunkt, Kristin. Men det som også var veldig spennende med å lese artiklene i en kronologisk rekkefølge, det var jo å se hvordan de bygger på hverandre. Så jeg gleder meg til å skaffe meg boken og lese den og bli bedre kjent med disse spennende filosofene. Det håper jeg både du og mange andre gjør, for dette virkelig filosofer som verdt å stifte et bekjennskap med. Og mange av dem skrev jo også på en måte som gjør at de morsomme å lese, engasjerende å lese, også for folk som ikke
går rundt med en filosofisk doktorgrad i bakgrunnen. Takk for at du lytter til Akk og Ivei Jødepodden. Om du liker denne podcasten, kan du trykke abonner i din foretrukne spiller. Da vil du motta beskjed om når neste episode blir publisert. Dersom du har spørsmål til Akk og Ivei Jødepodden, eller vil bidra med innspill og ideer, send gjerne en mail til post@jodepodden.no. Akk og Ivei Jødepodden støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hører komponert og arrangert av Jens Wendelboe.